Hallo og velkommen til en ny video. I dag skal jeg lansere en ny miniserie hvor vi skal se på mine gamle Minecraft-verdener. Jeg har en del verdener. Blant annet spille inn. Det er den som er Hildurania-verden. Så det kanskje kan være litt artig for folk å se liksom ifra creative-perspektivet, hvem vet. Men vi har noen gamle verdener, og de er på 1.16.4 nå, fordi at det er det jeg har oppdatert dem til, bare for å se at de faktisk funker. Men det er to stykker vi skal se på i dag, og det er den som heter Worlds, og den som heter 4. I starten av min YouTube-karriere, så var custom maps en veldig stor greie innenfor Minecraft og YouTube generelt når det kommer til Minecraft. Så derfor hadde jeg lyst til å lage mine egne. Og blant annet så laget jeg en som vi skal se på helt på slutten, som er helt elendig. Som jeg bare sier heter 4 akkurat nå. Men så har vi en verden som jeg faktisk har lyst til å gjøre noe med en gang i tida. Jeg bare vet ikke helt hva. Og så var jeg litt trist når jeg var og kikket inn der, fordi at jeg har ikke savet siden jeg hadde gjort noe sist. Så det vil si at det er noen bygninger som mangler der. Men vi kan gå inn og se. Så det her skulle være et custom map da. Og da startet man her. Man kan ikke se meg for mye rundt. Tingen er at når jeg laget det her, jeg tror jeg begynte i slutten til 2012. Og da kunne jeg jo ikke se så veldig langt, før jeg brukte craptoppen. Så jeg tenkte at, ok, men hvis vi starter her, så vil jo selvfølgelig ikke spillerne se noe til omverden sin rundt seg, sant? De vil jo ikke se den byen borti der. Heller ikke det tårnet borti der. Heller ikke den muren borti der. Så ja, egentlig skulle jeg ha puttet ned synsvinkelen litt. Men her er liksom velkommen, prikk, prikk. Og så her nede så skulle det være en bok som liksom fører dem videre. Og da var planen at de skulle gå her borti først, og ikke se dere tårnet, selvfølgelig. Ned til en sånn liten sånn feskeplass. Fisker Gardheim bor her. Og han kunne ha gitt oss noe quest eller noe sånt, sant? Og fær til den lille byen borti her, for eksempel. På grunn av et eller annet. Jeg fant liksom aldri ut, ikke som jeg husker i alle fall, hva de egentlig skulle gjøre. men jeg synes ærlig talt at den verden her er ganske søt. Selv om det er veldig sånne her enkle bygninger, så gjorde jeg liksom mitt beste. Og det her er laget liksom veldig 2012-2013 og litt utover. Så her er Smaragdby, og det er masse forskjellige hus her. Her er det et tårn av noe slag. Her bor Blomster Larsen, så det er jo fint. Ikke trø på gresset. Så ja, jeg tror ikke jeg har innredet alle husene og sånn. Her er en pub. Er det noe her? Oh my god! Hadde faktisk innredet. Se hvor vakkert. altså, skulle jeg ha brukt denne verden til noe, så har jeg måttet forandre en del, tror jeg. Gratis kjeks hos bakeren. Ok. Men denne lille plassen synes jeg er så søt. Og det er jo liksom veldig enkelt bygd, men likevel. Du kan flyge opp. Se hvor søt. Så har vi kirke der, og her er rådhuset.
det her huset. Husker jeg det talt ikke hva det er? Ja, det bare et... Å, det var en høg benk. Jeg vet ikke helt faktisk hva det skulle være. Kanskje en butikk eller noe. Her er liksom smaragdbyen sin emerald... Smaragd. Emerald stjerne. Very nice. Ikke stor og klumpet i hele tatt. Men altså, den lille landsbyen her, jeg liker den ærlig talt veldig godt. Veien der ute går egentlig ingen plasser. Jeg hadde liksom en idé om noen sånne her ørken, tempel eller noe sånt. Og så kan vi jo egentlig bare... Her vet jeg ikke hva som skulle være her. Åja, jeg visste ikke selv en gang. Greit. Men jeg hadde begynt å lage en tunnel her. Og det tårnet her, synes jeg... nå så dere en slags spoiler, men ja. Det tårnet her er ganske søtt. Fordi at man kommer opp her, og så går man. Og så... Hvor er det man kommer opp her da? Jeg tror du må... Jo da, jeg så. Du må inn i her. Og her inne bor det en magiker. Som er veldig glad i griser. Og når jeg begynte å bygge dere her, så syntes jeg at det var helt genialt å ha en sånn liten sånn her griseplass der, fordi at man tenker kanskje ikke så mye over hvor firkantet det egentlig er der nede. Eller jeg vet ikke, kanskje folk gjør det. Men ja. Så etter hvert da, her er det en gruve bortpå. Jeg vet ikke om jeg liksom... Ja, ok, jeg har gjort noe der inne. Jeg vil ikke liksom se inn i alt da. Og så her borti går det en vei. Jeg vet ikke, kanskje... Skal jeg springe i stedet for å flyge? Jeg føler det blir så lite smooth av en eller annen grunn når jeg flyger i stedet for å gå. Jeg kan jo hoppe da. Så alt det her er jo egentlig litt for nært koroner. Fordi at man ser ting fra en lang avstand nå. Men på den tiden når jeg begynte å bygge og begynte å planlegge det her, så man ikke så veldig langt. Eller jeg gjorde i alle fall ikke det. Så her da, er det et kjempestort palass. Og det her husker jeg når jeg begynte å bygge. Jeg følte at det her var liksom sånn her, wow! Se på alt det her, og wow! Så her inne er det jo absolutt ikke fullført i hele tatt da. Jeg tror i det store tårnet, er sant det? For man skulle komme seg på toppen til det store tårnet. Og det er labyrinta i alle fall i to til det etasjene. Jeg vet ikke om det er noe mer inne her. Vil ikke spoile alt for mye, i tilfelle jeg en eller annen gang finner på og skal bruke det til noe. Men etter det her da, så kunne man ha dratt til den store byen. For dere så kanskje en mur i begynnelsen. Og vel. Eller ser man faktisk noe til å bygge. Lat som dere ikke så det. Jeg får plant masse gigantiske trær rundt omkring, bare for å prøve å skjule noe. Jeg tror det er best. Så man går gjennom det tunnelen her da. Det er sant det, vi var ikke fremme helt ennå. Ok, vi flyger litt, bare for å gjøre det litt raskere. Så her kommer den. Og så bare, wow, det er en stor by her. Som ikke har så veldig masse bygninger, men den også. Så kommer man til en gate her da. Og så bare, wow.
Vel, det som hadde forsvunnet til meg var det som var bygd her da. Det var fullt av butikker. Det som er litt trist, her har vi slummen. Som også var ferdig gjort, men ja. Her har vi et lite bibliotek. Jeg lurer på. Har et minne til at jeg har bygd noe her. Men kanskje er det jeg som blingser. Her er det et stort bibliotek da. Og der er det, hva man kan si, en plass hvor sånn luftskip og sånn kan legge til kai, tenkte jeg å si. Så man måtte liksom opp hit for å flyge videre. Så ja, ikke ferdig som dere ser. Men sånn er det når man begynner på noe og så bare, vel, egentlig... Så har jeg ikke peiling hva jeg holder på med. Men ja. Bibliotek derimot, det har jeg peiling på. Jeg må si, det er faktisk litt søtt. Spesielt det at det går liksom ned hit, og så er det et lite bord, og så stoler og sånn der. Og så er det en meget vakker trapp opp hit da. Med en zombie som har veldig lyst til å lære. Så ja, her kan de ha sånn eventer og sånn. Hvorfor i alle dager har jeg ordnet et høl her? Gud, han vet. Ja. Hvem vet. Det lille tårnet her liker jeg veldig godt. Jeg skal ikke gå inn i det, men... jeg synes bare det er litt søtt. Jeg tror... at den der flytende tingen var der i fra før av. Så jeg liksom bare fant ut, ja, la meg bygge noe oppå der. Det her er det masse sånn fargerike bolighus. De er egentlig ganske like, om jeg husker rett. Jeg tror noen av dem er litt smalere enn andre. Men skal vi se da? Om jeg kan liksom vise dere... Jeg kan vise dere en indikasjon på hvor gammel denne verden er. Fordi at det er jo ikke alle Minecraft-oppdateringer som er like smooth, for å si det sånn. Men nå har jeg prøvd å forbedre litt her da. Men ser dere, det går i en sånn strak linje her ifra liksom skau til snø. Det er basically et sånn her veldig sterkt tegn på at det er en oppdatering som ikke gikk så alt for bra. Dere ser her sånn. Jeg har prøvd å liksom bygge det opp og sånn, ser jeg. Fordi at her så var det sikkert bare en kant rett ned. Bare kutt. Se, kan vi finne en plass hvor jeg ikke har fikset litt. Vi trenger egentlig ikke det da. Dere ser nå. Det er linja her. Den er meget vakker. Men sånn går det når man tar veldig lang tid å gjøre noe. Og så er det jo det at jeg hadde gjort peiling når det kom til sånn der... hva det heter? Sånn der blokka, command-block og sånn der type ting. Så jeg visste gjort hvordan jeg kunne få til å faktisk gjøre det her til et custom map. Så her går det en liten vei da. Og så her er det en liten sti som går mot den store byen. Og hva er det her? Det er noe fargerikt i alle fall. Oh my god, det er glowstone overalt. Vel, her er det et sirkus. Og en skøytebane. Så her var ideen da at jeg skulle ha en sånn fornøyelsespark. Så her har vi liksom sirkuset da. En av hestene har kommet seg ut.
Å nei. Og her ville jeg liksom at jeg skulle være sånn grønt og frodig, liksom. Mens resten av verden skulle bare være full av snø. Og det er i hule. Ha! Jeg vet ikke om det... Om jeg liksom har ordnet til den hula. Eller i alle fall starten på hula. Eller om jeg bare tok og grev den fram fordi at, hei, her er en morsom plass. Det kan komme monster på, eller noe. Hvem vet. Så, jeg vet ikke. Er det noe mer å vise her? For her er liksom tingen at hvis jeg flyr her, så ser man mer eller mindre alt. Sant? Så hvis noen har gått opp på den haugen her, så ser de liksom alt det er å det er å finne. Så jeg vet ikke, hvis jeg skulle ha gjort det da, der er det også et hus jeg ikke har vist dere. Hvis jeg skulle ordne det her til noen slags custom map, så har jeg måttet ordne en veldig streamline historie, sånn at folk ikke følt liksom poenget med å vandre rundt. For det er jo en veldig sånn open world opplegg da. Men jeg vil jo ikke at folk skal fære til byen med en gang, for eksempel. Dette er jo et sånn kart da. For den store byen her, jeg tenker det liksom skal være den siste plassen de oppdager. Eller kanskje den her plassen blir siste plass, bare fordi at den er faktisk litt skjult på grunn av fjellene rundt og sånn der. Den første er liksom her, og så går de til festgarn. Så er det det magiske tårnet, det er ikke med på kartet, men den også. Og så går de hit en tur, og så fer de dit, og så hit borti. Og så utforsker da. Så jeg vet det litt alt ikke. Det kunne jo vært en sånn her open world med ulike quests og sånne der type ting. Hvor de eventuelt også kunne ha fått beskjed om hei, fær dit og bygge deg en heim og sånne der. Kanskje. Kanskje det kunne vært en løsning på det. Jeg lurer på... Ja. For problemet mitt, ettersom noe av det jeg har bygd har forsvunnet, at jeg lurer på om jeg faktisk begynte å lage den muren her sånn skikkelig. Men jeg er litt usikker. For jeg husker at jeg ordnet det butikkene i alle fall. Og da tror jeg at det var noe hus her borti. Jeg vet ikke helt. Her er en sånn liten sånn som piknikbord, liksom. Det her husene er så gammel at det er bare røde senger. Så det sier jo noe. Så jeg vet ikke. Det her er kanskje et prosjekt som kunne ha vært reddet og brukt til et eller annet. Men vi får se. Skal vi gå og se på det neste... custom mappen jeg ordnet, som ærlig talt jeg vet ikke, kanskje den kunne ha vært brukt i en video bare for artighets skyld, men jeg vet ikke helt. Og jeg har vært veldig glad for at jeg faktisk fant dere mappen her, for jeg snakket om den på en stream. Og det er nemlig sånn som jeg forklarte på en video, var at Yogscast hadde en konkurranse der det var 4 lag, og så skulle de ordne seg ting og tang, og så etter et visst antall minutt så forsvant muren, og så måtte de slåss mot 3 andre lag. Så jeg laget det her mappet da. Det heter The Wall, eller Walls, jeg husker ikke helt. Enchanting Table. Var det sånn de skulle få alle sammen? Her vet jeg ikke helt. Hvorfor jeg har laget en gang. Nå ble det nysgjerrig. Skulle alle sammen få en enchantment table, liksom?
Og fire fakler, det var jo snilt. Jeg vet ærlig talt ikke helt hva det hølene her skulle være gode for. Her er det tydeligvis også. Ah. Ja, sant det. Så jeg har rett og slett bygd det her lag for lag med ores og alt mulig forskjellig. Det er hule og styr og stell. De har tre. Ja, litt forskjellig. Så jeg vet det litt alt ikke. Det kunne sikkert vært artig, men det må ha vært bygd noe rundt det her, da. Eller kanskje... La meg. Og noe må kanskje bli bygd rundt, liksom noe sånn her fjell eller noe, bare for å... Det er litt rart å bare... Ja, ok, nå skal vi slåss mot folk. Åh, se hvor mange slimes det er. Så her er det et stort tårn, og jeg lurer på... Det store tårnet kunne man... Ja, man kommer seg ikke inn... Før muren går ned, rett og slett. Det er loot inni der. Og det skulle sikkert legge inn mer loot. Jeg skulle sikkert gjøre sånn at det her var liksom... Hva man kan si? Når muren for ned, så ble det her liksom en sånn her ting som de kunne få veldig mye ut av, men så samtidig så er det veldig skummelt, fordi at de andre vil kanskje også fære dit. Jeg vet ikke. Men jeg ble faktisk litt glad. Fordi at når jeg snakket om det her på en stream, så fant jeg frem noen screenshots ifra denne verden. Men de var ikke ferdige. Så da tenkte jeg, ok, kanskje jeg ga opp. Men jeg hadde et sånn vagt minne til at det var mer eller mindre ferdig, liksom. Og nå ser jeg jo da at det egentlig er ferdig. I sin all shit i neste, tenkte jeg å si. Gud. Men her, jeg vet ikke helt hva jeg har. Er det liksom noe som skulle komme opp der? Nei! Folkene skulle stå inni den her. Helt til tida var inne for at de skulle begynne å spille, sant? Tingen var at jeg var så dårlig med redstone at jeg klarte ikke å koble opp alle de hølene, sånn at de kom opp samtidig, så jeg har liksom bare koblet dem opp sånn. Åh, Gud. Jeg vet ikke. Har dette vært et artig prosjekt å kunne ha hatt en video? Jeg kunne ha samlet noen folk fra lagunen, for eksempel. Og gjort det her til et event. Gud, han vet. Det tårnet også. Altså, jeg husker at jeg var veldig fornøyd med det tårnet her. Jeg vet ikke. Altså, det er ikke det dummeste jeg har sett da. Men... Men samtidig så er det ikke liksom... Jeg vet ikke, jeg har noe prøvd på noe her. Her er noen sånn utstekker og sånn her, så... Jeg har liksom prøvd mitt beste. Åh, oh, Gud. Jeg vet ikke. Hva dere synes om de to kartene her? Jeg synes det er veldig artig å se tilbake, liksom. Fordi at jeg hadde ganske masse planer, egentlig, for YouTube-kanalen min og sånn der. Det var bare at jeg fikk liksom ikke... til å utføre det. På et vis. Og sånn som det første kartet vi så på, ble aldri ferdig å bygge, fordi at det ble alt for stort et prosjekt. Og det her tror jeg bare ga opp. Jeg vet ikke. Kanskje etter hvert som jeg så mer på YouTube og sånn, så jeg hvor ræva det her egentlig var. Og bare, nei. Kanskje det ikke er bra nok til å vise til omverdenen. Hvem vet. Ellers så var det redstone som stoppet meg. Det kan jo være. Så ja, men takk for at dere så på det her. Og så snakkes vi i neste video. Hva noe enn det blir. Ha det bra!